Hei, jeg heter Didrik, og i dag skal jeg vise dere hvordan dere kan bruke pakker som andre har laget på mikrobiten. Mikrobiten har mange pakker som kommer som standard, for eksempel inndata og radio. Selv om man kan gjøre veldig mye med disse pakkene, hender det at man vil gjøre ting som er vanskelig eller umulig å gjøre med de pakkene som finnes. Et godt eksempel på dette er når man vil koble mikrobiten sammen med andre ting. For eksempel så har vi NeoPixel-pakken som vi allerede har brukt. Denne kan vi legge til ved å trykke på en tilleggsfunksjon under avansert. Her kan man også søke etter andre pakker, som filsystempakken. Det disse pakkene har til felles er at de er godkjente av de som lager PXD-editoren. Dette betyr at de har god dokumentasjon, som regel på engelsk, og eksempler på hvordan pakken skal brukes. Det finnes også mange pakker som ikke er blitt godkjente. Disse finnes på nettsiden github.com. Hvor du kan søke på pxt-. Her ser vi også de pakkene som er blitt godkjent. En annen ting man kan søke på er mikrobit. Vi i Nordic Semiconductor har en egen side på GitHub som heter Prosjekt Mikrobit. Her finner du noen pakker som vi har skrevet. En av disse pakkene er Nokia 5110 Graphics. Denne pakken gir deg blokker som lar deg bruke en Nokia 5110-skjerm til å vise grafikk. Å vise hvordan man lager egne pakker tar dessverre for lang tid for denne videoen. Men hvis du vil vite mer, kan du se på linkene i beskrivelsen av videoen. Hvis du vil vite hvordan en pakke fungerer, altså hvordan du kan bruke en pakke, kan du starte med å lese readme-filen. Denne filen vil ofte ha en forklaring på hvordan man bruker en pakke. For å importere en pakke fra GitHub, kopierer du URL-en og limer den inn i søkefeltet til en tilleggsfunksjon i boksen. I JavaScript-modus kan man trykke på utforsker under simulatoren for å se alle filene som finnes i prosjektet. Her kan man også se filene i pakkene man har importert. Ofte vil man finne en testfil som viser hvordan man kan bruke pakken. Man kan også trykke på pakken for å se hvilke blokker som finnes. Dette kan man gjøre både i JavaScript-modus og blokkmodus. Nå som vi har en pakke som lar oss bruke en gammel Nokia-skjerm, kan vi jo for eksempel bruke den til å lage Snake. Takk for at du så på videoen. Hvis du vil vite mer om mikrobiten, kan du se på noen av de andre videoene på kanalen vår.